Velkommen i den Herre Jesu Kristi navn til å lytte til dette programmet her. Det er en forelesning om de kommende ting og hva som kommer til å skje og hvordan det vil skje. Og det dreier seg om antikristen. Hvem han er og i den fremtreden han kommer og alt sammen. Ebne, det er hvem er antikrist? Ja, det er jo ikke så forferdelig, det er jo ikke så forferdelig mye godt med antikrist. Det er ingenting. Det er ondskapen åpenbart i en menneske. Men det er alltid interessant å gå inn i skriften og se hva Bibelen har å fortelle oss, og for Guds ord, det er alltid pålitelig. Og nå har ikke jeg all åpenbaring i de minste detaljer over skriften i denne sammenhengen her. Men det har jeg fått ifra Herren. Og det meddeler jeg så gjerne med deg som lytter til budskapet her i denne stund. Du lytter til evangelist Ove Jan Ludvigsen. Jeg er glad for å treffe deg her i dette programmet. Det blir på en måte sånn face to face. Du ser meg, og jeg ser jo ikke deg, men du ser i hvert fall meg. Og du skal ikke være i tvil om hvem jeg er. Jeg er en av de som ønsker å stå på skriftens budskap for den tiden som vi lever i, frem til Herrens komme, og ja, da er ikke jeg noe mer her på denne jorda. Jeg har bestilt plass, fått billetten gjennom Jesu Kristi forsoningsblod på Golgata. Jeg er reiseklar, og den dagen Herren kommer og bortrykkelsen finner sted, så går jeg. Da får dere mitt siste farvel. Men jeg tror det går så fort at jeg rekker ikke det heller. Men evnet vi skal konsentrere oss over her, det er hvem er antikrist? Mange mennesker som spør om det, de har ikke begrep om det. Noen har, andre har ikke, og noen har kanskje en liten tøddel av et begrep. Men så lenge begrepet er der, så er det mulighet til å komme inn i disse tingene i skriften og se hva Herren har å meddele oss. Vi går inn i denne forelesningen i vår Herre Jesu Kristi navn. Og da kan jeg si det på den måten at mange stiller seg dette spørsmålet. Hvem er antikrist? Og evnet er meget interessant. Spesielt nå i endetiden, hvor vi står rett før Herrens komme og tiden med antikrist som trer frem umiddelbart rett etter bortrykkelsen av alle oss som venter på Herrens komme. Vi skal ikke bli med tilbake og komme inn under antikristens uhyggelige trengseltid på jord. Og jeg tenker at denne kan gi litt oppklaring på mange spørsmål. Verden er full av spørsmål. Du er full av spørsmål. Alle de troende er full av spørsmål. Og alle andre er fulle av spørsmål. Og ikke alle spørsmål får vi det detaljerte svaret på her. Men vi får ordet åpenbart ettersom tiden utvikler seg, og ettersom det er gagnlig for den enkelte av oss. Slik er det, slik vil det bli. Og Herrens timing kjenner ingen, men alt er timet slik at antikrist og antikristens ånd på ingen måte kan forhindre eller endre på Guds timing og timeplan inntil ende, inntil alt er over på denne jord. Herren er alltid sin hånd, og han vet nøyaktig hva han gjør. Vi går tilbake til evnet
Hvem er antikrist? Og tenker denne dag kan gi litt oppklaring på mange spørsmål. Jeg jobber med noen notater her. Men i kortversjonen så er han nok mest sannsynligvis jøden. For jødene, de vil ikke motta noen annen messias enn den falske messias. Altså kort sagt, han må være jøde. En annen side ved antikrist er mulig. Jeg sier mulig. Skjer det sannsynligvis en jomfrufødsel, dersom den ikke allerede har skjedd. Men det kan man ta med en klype salt. For det kan ikke jeg slå fast at han allerede er født. Men tidens tegn og nærheten for Herrens komme kan jo nesten tyde på at han kan være det. Men ta det med en klype salt. Jeg setter alt med dette, setter jeg et spørsmålstegn bak selv. Men en jomfrufødsel ved Satans ånd og kraft, det er ikke umulig. Ganske enkelt fordi at han skal etterligne alt ved Jesus. Så hvorfor da ikke jomfrufødselen? For i Jesus, der åpenbarte Gud seg i mennesket. Og derfor er det sikkert, ja helt på det rene, at Satan også kommer til å åpenbare seg i et menneske i legemlig skikkelse. Det er det ingen tvil om. Han skal åpenbare seg i et legemlig skikkelse, i et menneske. Så et vanlig menneske, som deg og meg, men fra en annen side sett, ikke et helt vanlig menneske. Ikke et vanlig menneske. Temmelig ulig oss. For dersom man er født, eller skal bli født, så må vi huske på at det er djevelen selv, legen blir gjort, som blir født inn i denne verden. Men han kommer i en menneskeskikkelse. Slik som du og meg er mennesker i en fysisk skikkelse. Men det er bare det at han er ikke det menneske du og meg er. Han er Satan selv, åpenbart i menneske, til å skal overta og regjere jorda i 7 år etter bortrykkelsen. Deretter 3,5 år, så innfører han den store trengsel med masse mord og forfølgelse av alle som ikke er enige med ham. Vi går videre her i dette evnet, interessant evnet. Og der skal vi se, forskjellen er bare den, altså i Jesus der åpenbarte Gud seg i mennesket. Derfor er det sikkert, ja helt på det rene, at Satan også kommer til å åpenbare seg i et menneske i legemlig skikkelse. Men forskjellen er bare den, at i Kristus Jesus, der sto Gud selv fram, men i antikrist, der skal Satan selv stå frem. Slik jeg ser det, ut fra skriften. Ut fra hva Jesus profeterer om i Johannes 5, 43. Og der står det, jeg, altså Jesus, er kommet i min fars navn, og dere tar ikke imot meg. Kommer en annen, altså antikrist, i sitt eget navn, ham vil dere ta imot. Her profeterer Jesus til jødefolket, at jeg kom i min fars navn. Dere forkastet meg, avviste meg, og vil ingenting ha med meg å gjøre. Men kommer der en i sitt eget navn? Det er det der står. Nei, der står men. Det er interessant. Kommer en annen, la oss legge merke til det, i sitt eget navn, ham vil dere ta imot, kommer en annen, altså denne annen, denne andre som kommer. Det vil bli motsetningen til Herren Jesus Kristus.
Og derfor er han præsenteret som antikrist, fordi at han er imod Kristus. Det er det samme. Derfor omtaler Jesus han også som, kommer det Messias, eller kommer det en Messias i sit eget navn? Han omtaler han ikke slik, men han omtaler han og siger til jødene i den mægtige profetien, kommer en anden i sit eget navn, han tager det imod. Og denne anden, det er antikrist, motsætningen til Israels forløser, som kommer og skal frigøre jødene, tror de. For de venter på en Messias, som skulle komme og grundlægge et politisk og religiøst rike på jorden. Og de skjønte ikke, at Jesus var kommet med Guds rike, det som er inden i os. Men når motsætningen kommer, og jødene tager imod ham, så vil de få opleve tidernes værste skræk og gru. Nemlig, der vil øjnene dere åbnes, for at de har taget imod antikrist. Vi læser videre. Vi ser videre her. Og dette her, det fortæller os i klartekst, at her taler Jesus om den dagen antikrist skal stå frem i en legemlig skikkelse. Altså Satan i menneskeskikkelse. Så vil jødene, ja hele verden, ta imot ham, antikrist. Ja, da har vel på den tiden hele verden allerede tatt imot ham, fordi at dette er etterbortrykkelse. Og de som da er igjen, har selvfølgelig tatt imot ham. Og jødene forkastet jo Jesus den første gangen han kom, og derfor vil de bli lurt nå etterbortrykkelsen og ta imot antikrist når han kommer. Og det er jo dette ønsker å innprente menneskene, slik at det virkelig kan bli klart for dem, at her kommer det en ondskapens ondeste lurifaks inn på banen, for å ødelegge den hedenske verden, eller hedningeverden, og den jødiske verden på jorda. Sånn det blir. Han blir lurt til å ta imot antikristne kommer. Husk på at vi lever i interessante profetiske tider. Herren, han kommer snart. Og bortrykkelsen er et faktum. Hvis du prøver å nekte for det, så er du langt fra åndelig oppegående. Men antikrist står ikke frem, og Gud øver sin fulle ondskap før etterbortrykkelsen. Derfor sier jeg til alle frelste, vi møtes på skyen. Eller kanskje vi kan si det slik, la oss møtes på skyen. Og det vil jeg også si til deg som har lyttet her til dette budskapet. La oss møtes på skyen. La oss møtes i lufthimmelen på skyen sammen med Jesus når han stiger ned for å hente de frelste. Nå har vi hatt et lite innblikk i hvem antikrist er. Og det er jo ikke han vi venter på, vi som er frelst. Vi venter på Jesus. Vi venter på hans komme på skyen for å hente oss hjem til himlen. Og det er der vi for evig skal være sammen med ham. Du frelste venn som lytter. Jeg vet ikke hvem du er, men det vet du best selv. Gjennom dette budskapet så går det et kall ut til deg. Et kall om frelse. Et kall om forløsning i den Herre Jesu Kristi navn. Fall på dine knær og påkall Herrens navn, og du skal bli frelst. Gud velsigne deg til å ta imot Herren Jesus Kristus. Amen. Amen.